Altså, jeg ser det hvor mørkt det er i dag. Vent da. Det er mørkt i dag, ass. Det skal man ta på meg nå. Jeg må egentlig på butikken, men jeg gidder ikke å gjøre det nå, fordi jeg går i pysj. Jeg gidder ikke å gå på butikken i pysj. Hvor er tredje luka? Der er den. Oppå der. Enkel. En liten dom. Jag ser inte ut, men jag bryr mig inte. Jag har gjort min hudvårdsrutin. Och nu ska jag öppna min kalender. Ja, nu är du upp, tredje. Och detta är stress! Det er Body Shop Lip Butter i mango. Vet ikke helt om jeg liker de her, men lukter jo jævlig godt da. Faen, hvorfor skal det være så langt nedi her? Jeg har lange negler. Det når jo ikke til. De smaker og lukter godt, men aldri vært noen fan av de her, for de fukter ikke nok. Jeg er avhengig av Carmex Carmex. Så yes, det var dagens julklapp, eller kalenderpresent. I dag er planen at jeg skal lage meg frokost, det blir knekkebrød sikkert. Så jeg skal steke noen egg ved siden av. Koke egg, kanskje? Det har jeg ikke gjort på en stund. Hvor lenge skal det koke og sånt? Jeg tror jeg aldri har kokt egg. Jeg har aldri likt kokt egg da. Jeg har aldri tålt egg generelt. Men så har jeg jo blitt flink til å få i meg egg i det siste, og det er veldig bra. Så, jeg tykker vi skal koke opp litt egg. Lage en liten eggmakke. Så jeg bare finner ut av hvor lenge det skal koke og sånt. Hvor lenge koker egg? Har kokt egg 8-10 min. Ok. Disse eggene her er jo fra mamma og pappa sin gård. Skal få ned med litt egg hen. Og jeg planen i dag er at jeg skal jobbe på biblioteket med mine to venner. Så jeg skal redigere de klippene jeg filmet i går på biblioteket. Så skal jeg trene 5:30. Ok, da skal jeg dra ned til biblioteket. Ja, det var jo et kjempebra lys her. Kan det skjerpe seg, eller? Er det lov, liksom, å spørre om? Ja, får vi ta det her hvor det er dritmørkt, men ja, jeg har på den her toppen som jeg viste i forrige vlogg med. Så hvis du lurer på hvor den er fra, gå inn på forrige vlogg med, så ser jeg den. Og så er det bukser fra Sara, som er sånn wide in the leg. Jeg vet ikke hva den heter. Yes, så da skal jeg ned til biblioteket. Fra biblioteket. Klokka er 4:30, og jeg har gjort ganske mye. Jeg fikk redigert ferdig en av de videoene til iComputy som kom på nyåret, så det er veldig fornøyd med at jeg fikk gjort den klar. Men nå så har jeg vært på butikken, og så var jeg innom Bare Vare, som er en veldig fin butikk som er liksom, det er bare vare. Det er en veldig sånn miljø- og bærekraftig butikk. Så jeg kjøpte bare et av mine favoritt surdeigbaktsbrød, var det jeg skulle si. Så fikk jeg en pakke fra Junkyard. Dette er bare et plagg fordi jeg spurte sånn, kan dere være sånn å sende meg det fordi at det er før det går ut. Så den tenkte jeg vise dere nå, så det er sponset av Junkyard, den pakka her. Og det er denne genseren fra Hellas. Og den er veldig smål, og det er sånn, på en måte en slags strikk. Genser. Den er ikke sånn vanlig crewneck-stoff. Den er sånn veldig sånn mykt stoff. Og jeg bare elsker greia på den. Det er liksom sånn no race, holdt jeg på å si. Det er sånn oversized fit. Jeg bare elsker den. Åh, sykt deilig stoff. Åh, jeg gleder meg. Den her skal jeg ha på meg i morgen. Skikkelig fin, skikkelig deilig. Sånn grad sånn crewnecks og genser jeg liker. Så tusen takk, Junkyard, for den. Og så henter jeg en pakke i postkassa mi fra Bli Vakker. Fordi at jeg pleier også bare å bestille sånn når jeg går tomt for ting fra Bli Vakker. Fordi det er kjapt og enkelt. Første her så bestilte jeg meg en ny av en sånn lip scrub. Og de her fra Elf er for det første veldig rimelig og veldig bra. Ordentlig grove lip scrubs, som jeg elsker. Sånn her er i coconut. Så bestilte jeg to serum fra The Ordinary, som er niacinamid. Ja, jeg vet ikke hvordan jeg sier det på norsk, jeg. 10% og zinc 1%. Og hyaluronic acid. Det er mine to favorittserumer. Jeg pleier å bruke niacinamid-greia. På kvelden så er det hyaluronic acid som bare er hydrating, som jeg bruker på dagen. Så bestilte jeg meg også fra The Ordinary et hårserum som jeg tidligere har kjøpt av Sivar, for at han klager
över att han har viker och liksom på så har jag sett det här på TikTok också. Beställde den här på hans IVA för några månader sedan och det här är egentligen multi reptide serum for hair density. Och jag har bara hört att man ska ta på kvällen par droppar i för exempel tinninga här. Här på hösten så miste jag mycket hår i hårfästet akkurat föran här. Så egentligen bara för att gro ut nya hår. Sånn ser den ut. Siste jeg bestilte er en liquid lipstick fra Jeffree Star. Fordi jeg har jo liquid lipsticks fra før, men jeg har ikke en farge jeg liker. Så nå bestilte jeg Celebrity Skin, som jeg har hørt veldig mye bra om, som er en sånn nydelig nude farge. Ikke for kald og ikke for varm. Ta-da. Skal jeg bare slappe av litt før jeg drar på trening 5:30. Så det er egentlig bare det som skjer nå, så da snakkes vi når det skjer nå. Idag så ska jag till frisören. Så den här videon är samarbete med Tango frisörkedja. Jag timme klockan 1. Nu är klockan 9:30. Jag vaknade klockan 8 men jag var ligga och sett på lite YouTube i sängen. Jag gläder mig att dra till frisören för alltså färgen och allt är jättefint. Det är ju kanske lite efterväxt och vill på något sätt piffa upp lite sin fadeandel, men extensionerna, de hänger så fort. De växer ju ut så jag måste ju till frisören var 8:e uke. 6:e til 8:e uke för det håret mitt växer och så hänger det ju slingrar och det om vi fixar. Ska se om vi finner luke nummer 4 där. Där den svära där. Det är fjärde december. Oj, jag har ont i skuldra, okej. Nummer 4. Det är en pink grapefruit handkräm och är det en handkräm från The Body Shop jag inte liker så är den här. Men handkrämen av dems är väldigt bra, men akkurat den här, ja, det är den här jag inte tacklar. Jag syns ja, handkräm från The Body Shop är väldigt bra. Det är också ett möte klockan 11, så tänkte jag spise och sånt och så är nöjd till att sminka mig lite när jag ska till frisören. Nu har jag så vitt sminkat mig lite. Jag har haft möte. Jag har klädd på mig och nu ska jag ner till Tango frisör foil. Antag mitt. Denna jacka är från Reigns som är vanntätt bobbeljacka. Så är det den här gensern från Junkyard som är från Hellas och så är det ett par byxor som är från Sweet Skateboards och Jordan Ones. That's it. Nu ska jag bara gå in i butiken för att köpa Red Bull och någon lunch för jag vet att jag inte kommer att räcka och spise eller jag kommer att sitta en stund så då gör jag det och så ska jag huska att ta med mig maska sen jag ska in i butiken och sånt.
kokte de igår, så de er helt, den her er helt ren. Sticky! Hvor faen ser jeg sånn ut? Hvorfor ser jeg så... Jeg skjønner ikke noe av det kameradrit her. Ok, hei. Jeg har ikke noe å si, egentlig. Bare... Jeg har ikke noe å si. Her er løk. Food vlog coming up. Subscribe, like, og... Jeg hadde vært så jævlig direkte YouTube. Gjøre Renegade. Renegade. Det er det dummeste. Vi kan gjøre Renegade sammen. Jo, kom! Nei, det går veldig fint. Du har veldig mye content nå. Fornøyd? Ja. Ok. Sånn, nå er jeg hjemme fra Re og klokka 11:30. Jeg har bare fjernet sminka, gjort hudpleierutina mi, alt sånt der. Men jeg er super fornøyd med håret. Jeg tenkte å vise dere bedre i morgen når det er forhåpentligvis litt mer lys ute. Ja, nei. Så jeg tenker å ikke snakke så veldig mye om det nå, men jeg tar det heller i morgen. Og så har jeg bare laget meg en kopp med sitron, ingefær og honning. Ah, det er så bra på halsen. Hvorfor heller jeg det ikke opp i en sånn kopp? Jeg har jo sånn her. Jeg kan bare helle opp i og drikke fra den, kan jeg ikke det? Faen, smart det her. Sånn. Da kan jeg drikke den i senga uten at jeg søler. Perfekt. What the fuck. Nei, da tenker jeg vi bare ses i morgen. Ny dag, nye muligheter. I morgen er det lørdag. Jeg skal egentlig være med veninner i morgen, så peace out. Hei. I dag våkner jeg opp med statisk elektrisk hår. Det er det verste jeg vet. Så det er det verste jeg vet. Unnskyld, jeg skal ikke starte dagen med et rabba mindset her. Jeg skal åpne luke nummer 5. Hvor er det? Nei. God 5. desember. Shampoo. Det får jeg ikke bruke for, dessverre. Jeg bruker jo ikke sånne shampoo. Jeg må jo bruke fra frisøren, så... Men dette blir jo super julegavetips til folk. Men ja, tusen takk, det er bare kjapt. Da får jeg gitt bort noe i jul i år også. Jeg er trøtt, og klokka er liksom 10, og jeg har ligget i senga i over 1,5 timer. Jeg våkner rundt 8. Da regner jeg med at det befinner seg en conditioner inni den kalenderen der også. Nå skal jeg lage frokost, tenkte å lage stekke egg og sånt, så let's go.
årets første julebrus. Den var jo varm, men ja, det her er min favoritt julebrus da, hvis noen lurte på det. Kjøpte meg litt naturgodis, yoghurtnøtter og sånn sjokoladenøtter, holdt jeg på å si. Tenkte jeg bare vise dere hva jeg fikk fra frisøren i går, for jeg pleier også å få med meg et produkt. Så nå fikk jeg med KMS Thermashape 2-in-1 spray, to i en spray. Varmebeskyttende og hold. Det er en spray til bruk med varmeverktøy i tørt hår. Og den kan også brukes som finishing spray. UV og varmebeskyttelse. Beskytter mot luftfuktighet. Hold 3, glans 3. Yes, det er den hun alltid bruker på meg. Så jeg gleder meg masse til å bruke den. Nå er klokka i hvert fall 3:30. Milda kommer til meg 6. Da er hun ferdig på jobb. Jeg har ikke sett hun siden oktober. No joke. Hva er det som skjer hittil? Nå har jeg gjort det litt koselig her. Nå, vet dere, skal jeg lage meg. Jeg skal lage middag for Milda og meg. Så jeg skal lage tikka masala. Men jeg skal lage tikka masala fra den her Toro-greia. For jeg synes den er så jævlig god. Sånn, og så har jeg originalen andre. Så kylling, så skal jeg bare lage det. Altså, dette er min go-to tikka masala. Jeg synes det er både enkelt, ikke så veldig dyrt og... Nei, jeg bare elsker det, så hvis du er ute etter å lage tikka masala, så smaker godt. Musikk.